Sindre Kjelmeland, det ble nesten, men det ble litt mye baklengs der. Ja, det er vanskelig å vinne fotballkampen når vi slipper inn 4 mål. Så, men nei, det er ikke mye mer å si enn det. Vi skårer 3. Happy med det. Happy med at vi kommer for 3 baklengs etter 15 minutter, vi ligger under 3-0, og så... Så klarer man å bite det sammen, bite oss i det igjen og fortsette å jobbe og prøve å stå i det helt til dommeren sier at det er noe, og da har vi ikke klart å ta det igjen, dessverre. Først om gangen så føler jeg at det er Florø som har ball mest, dere sliter litt bakover, og målene de kommer litt på litt sånn dumme måter. Ja, jeg er vel ikke helt enig i at de har ball mest, men de har vel 3 avslutninger i første omgang, og alle går i mål. Så sånne ting kan skje, både i Obos og i treningskamper, så vi er nødt til å bare se hva vi kan gjøre annerledes nå, og imot Sogndal. Men fremover så har du jo muligheten, og på slutten av omgangen så kjører dere jo virkelig på. Ja da, vi føler jo på mange måter at vi skaper ganske mange gunstige situasjoner i første gang, som vi ikke klarer å skape store nok sjanser ut av. Og vi fortsetter egentlig med det igjen noen gang. Og, ja, vi må bli... Vi skår 3 mål som sagt, selv om det er 2 kom på slutten. Så det er vel det å klare å unngå å slippe inn 4. Nå har det jo vært en tøft program for dere. Har det vært litt for tøft for guttene? Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke vi skal begynne å skjønne på det. Jeg tror vi må se hva vi fotballmessig kan gjøre annerledes. Og så fysisk er alltid en del av det også. Så vi får bare se hva vi faller ned på til slutt. Sogndal i neste, og da snakker vi poeng. Ja, det blir deilig. Det blir godt å komme i gang. Da håper vi det. Lykke til. Takk for det.